i Snowdrift. Og nå er vi i bilmarken. Nå er vi her. Spenningen til å ta og føle på. Nå er det til å ta og spørre, så nå føler på. Forventning. Det ekstrem forventninger. Det et øyeblikk som mange av oss har tenkt mye på. Flyet later oss mens vi har satt av her ute. Hvordan står det til? Alldeles utmerket, tusen takk. Ja. Har du nå kommet? Vet du hva jeg greide å få til? Nei. En sekk som kan bære seg en mann. Banna veien, altså. Veldig bra. Sterk en del å merke, men. Ja. Da har vi kommet ned til bredden, og her er vi i full gang med kanooppsetting. Går det greit her, Borgrunn? Ja, da. Det kan vi leke sånn pinnespill etterpå, hvis vi begynner å kjede oss sånn på tredje uken. Jeg har vært tabormai. Ja. Og han og sønnen var til guiden du også, eller? Du hadde vel sånn i guiden, det var i guidemusikken du var i her da? Nei. Vi er ved Triangular Lake, og vi er egentlig der vi hadde planlagt å være. Vi ankom i styrtregn, ikke så veldig bra, men alle har gått mot, alle gjorde en kjempejobb. Vi fikk en kjapp arbeidsfordeling, telt, tarp, alt dette kom opp, mens en annen gruppe dro bort og etablerte matleir. Stort bål! Stort, enormt bål. De sleit litt, men etter hvert så lærte de seg indianske teknikker for hvordan de skulle fyre opp dette. Det var ikke det å ta tre, grave ut litt av innmaten, få litt flis, fyre opp, og da ble det ordentlig bål. Og så gikk ikke det heller, og så ventet vi litt olje og bensin, og da gikk det. Ja, litt para... Gammel amerikansk... Harald gikk bort til leiren, tok en slurk med bensin og spøy over bålet. Nå tror jeg faktisk vi må gjøre noe her. Se her, ja. Her kommer store tilbyr. Du vet hva som skjer med den soppen når du spiser den? Nei. Det er det som vikingene brukte når de skulle gå berserk. Ok. Yes. Så hvis du spiser litt av den, så går du berserk. Ja. Hvit, ja det er fluesoppen. Det er... Ja, men den her er såpass alvorlig at hvis du tar en bit av den, så dør du. Men den røde er litt mer livat. Ja. Vi kan jo presentere nestleder her. Ja, jeg har blitt opp, jeg er veldig stolt, jeg er veldig fornøyd. Tusen takk. Ja, han har en fjær. Jo, han har jo. Ja, han har fjær, han også. Ja, jeg har en duefjær her. Den fikk jeg allerede på første møte vårt med potetgullet på Engjordet. Og så har jeg avansert litt i graden. Det er bra. Så jeg er stolt og glad og føler meg beæret. Ja. Hvordan går det for meg? To. Bjørn Martin er formann for dette her da. Professoren påstår at du liker dette her akkurat. Medfører du riktighet? Ja. Ok, fint. Ja, campingby og villmarksliv, vet du, det liker vi det. Ja, liker det akkurat sånn sette sammen monteringsting, hva er din greie? Det er kjempemorsomt. Ja, det er morsomt. Det er noen av de blinde, for nå har vi satt sammen, dette er den tredje kanon. Hallo. Morgen. Skal vi sette sammen kanon? Vi skal begynne på en dia. Ja.
Jeg kan ikke sette sånn kamera. Nei, men jeg har gjort det en gang, så det kan jeg sikkert. Vi prøver på det. Du må... Bjørn, vet du hva, Bjørn? Du kan først ordne den stangen som du har rotet til med min, og sette sammen min. Slipper jeg å bli så... Og så kan jeg gi på disse gutta her. Ok, da skal vi prøve for andre gang. Og se hvor støtt dette her var. Nesten i omfrøturen. Den er mye stødigere med bagasje, altså. Den er det? Ja. Dette var noe helt annet enn i stand. Ok. Kjenn på hvordan avstanden er, Paul Einar, om du skal lenger frem etter hvert. Ja, det var stor forskjell. Bjørn? Ja? Se. Ja, så har vi fått navn. Runa 1 og Runa 2. Dette er Pebba min bad. Ja. Runa 2. Så nå skal vi padle ned til øvre, eller hva er nedre runa? Nedre runa, ja. Mm. Baktus? Ja. Lurer du på om det er året, så er det ikke det. Og Per Einar, han har bare stått og fisket mens vi har montert. Han har ikke gjort noen ting av dette her. Han har bare koset seg. Er ikke blitt brun? Jo, jo. Lektisk. Nå har vi satt sammen alle kanonene, og vi har satt på litt forskjellige deler. Noen skal spraye hud, andre skal ikke ha. Vi får se hva som er lurt. Vi får i hvert fall praktisert det å sette opp båten ordentlig. Bjørn Martin! Er du fornøyd med kanonene? Det ser ikke verst ut dette her, vel? Nei. Hva heter dina? Runa 3? Ja. Runa 1. Det heter Sundgapet! Sundgapet. Runa 1.